Min rolle under landskapsleken I fjor var å være leder I hovedkomiteen. Og det var egentlig fantastisk morsomt. Det var arbeid, men det var arbeid med ja, glede, entusiasme, det var lærerikt, og det er jo enorm mestring når du får det til. Altså når resultatet blir bra, så gjør det jo ingenting om du har jobbet noen timer. Så jeg synes det var kjempeartig. På den ene siden så det sånn at hvis det skal være landskapleik, og det vil jo vi, for vi synes det at vi har reise på kappleik, så må noen arrangere. Så sånn sett kan jeg si at det nesten I ren solidaritet. Altså at noen må. Men det jo på en måte det kjipe perspektivet. For det andre perspektivet jo at det veldig gøy. Og det å be på seg på en måte hele Folkemusikk-Norge hjem til oss. Og både det at vi får vist oss fram til dem, men ikke minst at vi får vist fram til resten av bygda for et fantastisk miljø Folkemusikk-Norge her. Og det tror jeg kanskje noe av det, altså det viktigste I hele prosessen da med å arrangere, det denne stoltheten som laget får over at vi får Folkemusikk-Norge hjem til oss I Vågå, og at liksom setter bygda på ende. Prosessen starter jo på mange måter lenge før vi får det tildelt, for vi skal jo bestemme oss, så vi må jo gå noen runder med vil vi søke, og jeg tror at I hvert fall hos oss, så det nok sånn at hvis du har lederen på plass, den som skal ta hovedansvaret, da mye gjort. Og at kanskje det det vanskelig, for at alle tror at det så mye arbeid. Jeg bruker å si at det jo ikke arbeid, det jo I komiteene det arbeid, og lede jo ikke så mye arbeid. Så synes jo folk på en måte overvurderer den biten. Prosessen fram, den også todel. På den ene siden så handler det jo om at vi involverer veldig mange I bygda I vårt, det vi driver med. Så det veldig fint, både på type frivillig arbeid som for så vidt lite med musikk og dans å gjøre. Men det andre som vesentlig jo at vi ofte har laget til en eller annen form for kulturkveld, som gjør at hele musikkmiljø og dansemiljø får et faglig løft. Så det også to perspektiv hele veien, som jeg synes at vi I hvert fall har klart å forene på en måte som har vært bra for oss. Jeg tror alle I Vågå tror jeg har lyst til å arrangere mer. Og folk på bygda spør jo, skal dere ikke ta det snart? Fordi at man synes det gøy å være med. Så ja, nei, jeg kan liksom ikke skjønne hvorfor vi ikke skulle gjøre det, egentlig. Jeg sa jo I sted at dette med å ha en leder, jeg tror at det å ha en, og du må jo finne noen som har veldig lyst til å legge ned alt det arbeidet, for det klart at en ting den uka kappleken pågår, men det jo mye planlegging, så du må jo ha noen som faktisk syns at det alright. Utover det så tenker jeg at du må ha et godt lokalt samarbeid med andre lag og foreninger, med næringslivet og med kommunen. Ofte det jo kommunen som eier arena, så det å spille på lag med alle krefter. Så tenker jeg at I hvert fall I små bygder, sånn som hos oss, så det vesentlig at alle sitter igjen med en pluss på en eller annen måte. Altså at vi kan ikke lukke arrangementet inne og si at nå skal Vågå spille og dans sitte igjen med all gevinsten. Altså vi må dele. Det betyr legge arrangement hos andre arrangører, altså hos næringslivet, hotellet, bla bla bla. Vi må involvere de andre, sånn at det blir positivt for flere enn oss selv. Det gagner jo oss I det lange løpet.
Ja, vi har absolut ett mål I sikte. Det kan godt hende at det målet var tydeligere på en måte for meg, kanskje, fordi at som leder så blir du jo litt opptatt av noen styringssignaler og så videre. For det klart at landskapleken har jo et mål. Altså det står jo I oppdraget vi får fra folk også, så det jo det hovedmålet. Men så må du liksom prøve å sette ditt eget preg på. Så vi hadde målet som het «Det skal syne at det kappleik I Vågå». Og I det ligger jo at vi ønsket å lage et åpent og inkluderende arrangement, sånn at hele bygda skulle kjenne på at nå var det kappleik. Og det tror jeg vi fikk til. Og dermed så, og det styrte jo da prosessen, altså hvis vi kom I tvil, skal vi ta betaling, skal vi ha åpent, skal vi ha en gratis konsert, så da hadde vi da var jo svaret klart, for vi hadde jo sagt at det skulle syne at det var kappleik, og da måtte vi åpne opp. Og så jeg veldig, veldig fornøyd med det. Jeg synes at det var bra at vi fant et sånt mantra for oss selv, da. Det var svartig. Jeg må vel erkjenne at I Ottadalen eller I Gudbrandsdalen så vi selvfølgelig I særklasse, for vi på en måte I et slags bibelbelte for folkemusikken. Sånn at det stor entusiasme blant vanlige folk, og det gjør det jo mye, mye enklere. Som jeg kommer opprinnelig fra Bodø, der av denne bunaden, vil jo tro at det vanskeligere å arrangere kappleik I Bodø enn I Vågå. Men jeg tror kanskje at målet må være å realitetsorientere seg. Jeg tror at vi kan tenke et stort publikum I lokalbefolkningen I Gudbrandsdalen, og det kan vi kanskje ikke gjøre hvis vi dro til Alta, eller vi dro på et eller annet Risør, eller for den del Bergen. Altså at noen geografiske områder har større tiltrekning der lokalbefolkningen stiller opp. Så jeg tror akkurat det med realitetsorientering, lage et arrangement som tilpasset den gruppa du tror kommer, det tror jeg bra. Og jeg tror nesten det bedre med færre kjøttkaker enn for mange. Sånn sett. Og så jeg tror det surt å sitte igjen med tap på penger, fordi at du har investert for stort. Jeg har et minne som på en måte har kanskje lite med kappleik som sådan å gjøre. Jeg skulle jo nå ha trekt fram en dans eller en forestilling eller noe, men på kappleiken I fjor hadde vi Ole Mikk Thommessen til å åpne formelt vår kappleik, altså stortingspresidenten. Det var veldig stor stas. Og så hadde vi fått noen nye vagvere, noen fra Eritrea, som var med oss og hjalp til, og som så bildet av Ole Mikk Thommessen, som vi hadde hengt opp rundt omkring, og som var veldig overrasket, og nesten litt sånn, de hadde så stor respekt for det at vi hadde fått stortingspresidenten til å komme. Så mitt største kappleiksminne faktisk når Ole Mikk Thommessen hilste på disse eritreerne, og hvordan de... Hvilket inntrykk de fikk av Norge og Vågå og oss, og fordi at vi kunne på en måte, der gikk han og tusla sammen med oss I bunaden sin. Det tror jeg kanskje det kappleiksminnet som sitter sterkest I hjertet.